Den 27. mai klokken 7:30 i Håkonshall kan vi få høre en av verdens fremste pianister, den ungarske Sir András Schiff. Han er født i Ungarn av to foreldre som begge overlevet holocaust. Men han vil ikke lenger bo i Ungarn. Han vil ikke engang besøke det, fordi han føler at dette landet nå er blitt mer og mer nasjonalistisk, antisemittisk, antiromani, antifremmed mennesker og antihomoseksuelle. Kort sagt, det er blitt et land han overhodet ikke vil ha noe med å gjøre. Han bor dels i London, dels i Firenze. Og han fortalte meg, for jeg har truffet ham, at han bor i Firenze så mye fordi at som pianist må han se skjønnheten. Og skjønnheten kan man se lettere i Firenze enn i London. Hans repertoar er det klassiske, fra Bach til Brahms. Og han spiller det med en innlevelse som er ganske enestående. Og det programmet han skal ha i Håkonshall, det spenner akkurat over det tidsrom som er hans hovedanliggende. Den avslutter med Bach, engelsk suite nummer 6, som han har spilt inn på plate og fått priser for. Det er et vidunderlig verk som har en lang introduksjon, men så følger da en del franske danser. Det er Bach på hans mest yndefulle, kan man nesten si. Det ble laget i Weimar, antagelig, i 1715. Og det har altså så mange kvaliteter som man simpelthen først hører når man får lytte til akkurat Schiff. Men så har han også Mendelssohn, hans fantasi, som er et meget vakkert, meditativt stykke musikk, som er som en sonate. Han kalte den først for sonate écossaise, altså skotsk sonate. Og han laget jo en skotsk symfoni også, og denne overtyren som heter Hebridene. Han var veldig opptatt av Skottland, fordi at det var et land som hadde fjell, og alt dette som man nå i romantikken ble så begeistret for. Og så får vi høre Beethoven. Og Beethoven er jo også blant de sentrale komponister i Schiffs program. Vi får høre hans sonate nummer 24 fra 1809, som bare har to satser, men er meget, meget egnet akkurat for Schiff. For det har sånn en meditativ klang. Og det meditative, det kontemplative, det er også noe som vi finner igjen i Brahms. Brahms laget flere klaverstykker. I 1876 så laget han da en serie av 8 klaverstykker. Noen capriccio og noen intermedie, som har akkurat denne litt sånn vemodige klang. Noen hurtige, noen langsomme satser. Og så fortsatte det da med hans opus 116, som han laget i 1892, og som egentlig utdyper dette. Slik at vi får virkelig noe av det mest vakre hos Brahms. Dette langsomme, meditative. Dette at man reflekterer over seg selv. Ikke gå ut, men gå inn i seg selv. Så det at program som knapt kan være bedre, og som altså passer som hånd i hanske til András Schiffs spillemåte. Foran Schiffs konsert i Håkonshall vil jeg ha en introduksjon, hvor jeg går gjennom de forskjellige verkene litt mer nøyaktig, og den vil finne sted i selve Håkonshall, altså samme sted som konserten spilles.